Vi har et panel her som jeg skal presentere etter hvert som de får ordet. Den første som skal snakke, det er Henrik Syse. Han skal også da si noe om NECOR-prosjektet og noe av bakgrunnen for dette seminaret. Han er filosof, godt kjent i offentligheten, jobber nå tilknyttet PRIO. Vær så god, Henrik Syse, ordet er ditt. Tusen hjertelig takk og velkommen til alle. Det er i dag nøyaktig 15 år siden Ytringsfrihetskommisjonen la frem sin rapport «Ytringsfrihet bør finne sted». Og samtidig som jeg kan si med hånden på hjertet at som representant for arrangørene av dette seminaret så er jeg akkurat de menneskene her oppe som jeg ønsket meg aller mest og er veldig stolt av å få lov til å sitte ved siden av dem. Så er det jo samtidig slik at en annen vi veldig gjerne skulle hatt her er professor Francis Sejersted, som ledet det arbeidet og som ennå ånder og for dette og tenker mye på det. Av sykdomsgrunner kan han ikke være med, men vi sender ham våre varmeste tanker og takker for det grunnlaget han har lagt for den samtalen vi har her. Vi skal fortsette i 6:30. Jeg var så cheeky å skrive til de andre i panelet da dette skulle arrangeres at en av paneldeltakerne må dessverre dra tidlig, og så var det en av meg. Etter å ha arrangert det, da jeg fikk e-posten. Ja, vi gleder oss til du kommer til Åreåsen i kveld for å snakke om fotball og etikk. Jeg fikk forhandlet det frem til 6:45, og nå er jeg kun her, og er veldig glad for det. Det er et seminar som er basert på et prosjekt som heter NECOR. Det handler om hvordan vi tenker rundt identitet og frihet i Norge i kjølvannet av den 22. juli. Det har sitt sete på PRIO, Institutt for fredsforskning, og det samarbeider med blant annet Universitetet i Agder, viserepresentant Odin Lysaker sitter på første benk, og som har vært med på å arrangere dette, og også UCLA i USA og krefter ved Universitetet i Oslo. Og til slutt, før jeg begynner på det jeg egentlig skal si, så er det satt av 3 bord i baren nede etterpå. Hvis noen har lyst til å snakke videre rundt disse tingene over et glass med noe eller en kopp med noe, så vet dere det. Hva angår temaet? Det er forskjell på juss og moral. Det er noe vi lærer oss ganske tidlig på forberedende prøve. Jussen kan imidlertid på forskjellige måter ha en etisk begrunnelse. Og noen ganger er den etiske begrunnelsen for den juridiske normen så sterk at de handlinger som skjer under den juridiske regelens begrunnelse i seg selv får et skjær av moralitet over seg. Ytringsfriheten er jo der et godt eksempel. Det er godt at dette blir sagt, for vi trenger ytringsfriheten, vi trenger de kontroversielle uttalelser. Hører vi ofte. Samtidig så er det slik at det kan være juridisk åpning for å gjøre det som er galt, slik ønsker vi det skal være i samfunnet vårt, både fordi vi ikke alltid er enige om hva som er galt, og fordi vi ønsker en grense for statens makt. Velkjent er det faktum at utroskap i et ekteskap i Norge ikke er ulovlig. Det betyr ikke at vi vil prise når det skjer, eller si at her er det noen som benytter seg av sin seksuelle frihet. Men vi vil likevel intenst mene at dette skal være beskyttet av lov. Andre ganger er den konkrete utformingen av juridiske regler overhovedet ikke begrunnet i at det er bedre å gjøre det ene enn det andre. Vi trenger bare en koordinerende regel. Høyrekjøring for eksempel er jo ikke moralsk overlegent venstrekjøring. Men når vi først har bestemt oss for det ene over det andre, er det åpenbart også etisk viktig at alle følger samme regel. Med andre ord, forholdet mellom etikk og juss er kanskje ikke så enkelt som det umiddelbart kan høres ut som. Ytringsfriheten kommer i en spesiell kategori fordi den har en så sterk etisk begrunnelse. Den beskytter handlinger, prosesser og væremåter som vi sterkt ønsker oss i samfunnet vårt, men den åpner da også for det som kan være sårende, nedbrytende eller skadelig. Og det som da er litt av utfordringen vår er at det ene synes ikke å kunne sikres uten det andre. Vi kan ikke, og ønsker vel heller ikke, å støvsuge alt det uanstendige bort, hva nå det måtte være. Og da er vi tilbake til Ytringsfrihetskommisjonens rapport, som foreslår en ny paragraf 100 til grunnloven, som da også ble virkelighet, mye av det direkte som foreslått av kommisjonen. Der heter det at ytringsfriheten skal sikre sannhetssøken, demokrati og den frie meningsdannelse. Sterke begrensninger i ytringsfriheten og dens virkemåte kan nettopp hindre virkeliggjøringen av disse verdiene, som samfunnet med rette er opptatt av og avhengig av. Med andre ord så tjener dette en samfunnsmessig funksjon. Men, ikke minst viktig, det handler ikke bare om samfunnet, det handler også om hver enkelt av oss, som beskyttet vår integritet, vår mulighet til å gjøre oss opp en mening. Bare gå tilbake og lese igjen John Lockes brev om toleransen, og minne oss om begrunnelsen for religionsfrihet. Hver enkelt er nærmere den beslutning som skal tas, hva angår de største spørsmål i livet, enn en konge er. Derfor skal den enkelte ha rett til dette selv. Bevisbyrden skal derfor ligge på den som ønsker å begrense ytringsfriheten, slik kommisjonen ser det. Alt dette er både riktig og viktig i et demokratisk samfunn.
Og samtidig gjør jo intet av dette den hatefulle, ondsinnede eller løgnaktige ytring noe mer høyverdig i seg selv. Ofte kan vi være reelt og produktivt uenige om hva som er rett, jeg så. Men utsagn som sterkt uttrykker hat, som medfører personlige sår eller omfattende frykt, som tråkker på andres identitet og det de holder høyest, eller som sprer ubetenksomme fordommer, vil jo mange mene at i de fleste tilfeller ikke er ærbare som sådan. Samtidig trenger samfunnet dem som utfordrer og opprører. La oss huske at slaverimotstandere eller kvinnesaksforkjempere på den måten blir ansett for å være farlige mennesker som utsatt ting som sårte eller rev ned konvensjoner. Vi trenger de forskjelligste syn endog på svært sårbare temaer, som abort og atomvåpen. Og fordi vi sjelden kan være objektivt og 100% sikre på hva som er den reelle, viktige og fruktbare opposisjonelle posisjon, og hva som bare er groms og hat, må også groms og hate tillates sin plass. Der er vårt dilemma. Alternativet er nemlig en sensur, som den ene dagen brukes til å forby hat, som neste dag forbyr det uanstendige, som den tredje dag forbyr den politikeren som snakker stygt om en annen politiker, og så er vi på en vei vi ikke ønsker å være på. På få områder er såkalt skråplansargumentasjon, som vi filosofiske etikere ofte er litt skeptiske til, så nødvendig som på dette felt. Men jeg gjentar, intet av dette gjør jo det virkelig hatefulle noe mer høyverdig i seg selv. Vårt poeng, og jeg sier her vårt, fordi min gode kollega Odin og jeg har en kronikk i Aftenposten i dag, som handler om dette, det er jo at jo videre ytringsfriheten er, desto viktigere er den etiske holdningsskapningen og de interne kontrollmekanismene. For å bruke PFU som eksempel, som jeg har gleden av å sitte i, og som Kjersti her borte er sekretær for, en fri presse styrkes snarere enn svekkes av en sterk selvdømmeordning i pressen. Et fritt ordskifte styrkes snarere enn svekkes av mennesker som tenker over hvordan deres utsagn fremstår, som legger vind på ikke å tråkke på andres følelser, og som utfordrer og kritiserer på en måte som man selv ville ha ønsket å bli kritisert på, i tråd med den gyllene regel. Så legger jeg til helt til slutt at det som jo er interessant er at de siste 15 årene har medieverdenen forandret seg. Det finnes ikke minst en lang rekke flere uredigerte flater, hvor man når ut til veldig mange, der det ikke er noen redaktør som først sitter og tenker, skal vi trykke dette leserinnlegget, eller skal vi ikke, men hvor det dukker opp før noen redigering, eller kanskje uavhengig av noen redigering. Og mange av oss vil jo mene at det reiser opp en del utfordringer som vi trenger å ta på alvor. Derfor er vi her, og derfor takker jeg igjen til alle som er kommet. Takk for det. Da tror jeg det er allerede spørsmål som jeg har lyst til å stille deg, men jeg tror vi tar alle fire på rad, vi også, så åpner vi for samtalen etterpå. Og da går vi videre til Knut Olav Åmås, som vel også er kjent for de aller fleste, nå sjef i Fritt Ord, tidligere statssekretær i en kort periode, men debattredaktør, kulturredaktør i Aftenposten, var i Samtiden i sin tid, og sterk advokat for å fremme nye stemmer og bruke ytringsfriheten. Vær så god, Åmås. Ja, tusen takk. Jeg tenker 1999, det er bare 15 år siden, men samtidig et lite lysår i medieutviklingen. En ting er kraftige omveltninger i de store mainstream-mediene. En annen ting er at e-posten var bare 4-5 år gammel for de fleste av oss i 1999. Og sosiale medier var jo ikke introdusert enda. Facebook kom 5 år etterpå i 2004. Henrik og Odin har stilt noen spørsmål til oss som er innledere, og jeg synes spørsmålene er så gode at jeg rett og slett har prøvd å svare på dem. Så spørsmålet om svarene er like gode. Men første spørsmål, er ytringsfriheten for mye eller for lite vektlagt i det offentlige ordskiftet vårt i dag? Jeg mener nok at ytringsfrihet som tema vanskelig kan få stor nok plass hvis vi erkjenner at ytringsfriheten er grunnlaget for alle andre friheter i et liberalt samfunn. Ikke fordi den står over alle andre friheter, men fordi den muliggjør de andre og er fundamentet for religionsfrihet, for frie medier, for en rasjonell samfunnsdebatt i et åpent og fritt samfunn der vi, som Henrik var inne på, hele tiden prøver å eliminere problemer framfor å konstruere et idealsamfunn. Det er jo verdt å minne om at vi i Norge lever i en spesielt privilegiert situasjon sånn sett. Omkring halvparten av verdens befolkning lever i samfunn med ingen eller sterkt begrenset ytringsfrihet. Og to av verdens toneangivende land er blant de, Russland og Kina. For en time siden leste jeg en nyhet på dagbladet.no om at president Putin har møte med det nasjonale sikkerhetsrådet sitt i dag.
der de diskuterer å lukke for utenlandsk trafikk inn på det russiske internettet. Av hensyn til den nasjonale sikkerheten. Norge ligger på sin side nesten alltid øverst på rangeringen av land med størst mediefrihet på grunn av den store avisfloraen vår. Vi har en særdeles rikdom av lokale og regionale medier på grunn av medienes store frihet og på grunn av den offentlige politikken som støtter opp på mediene. Men nå er vi inne i svært djupe medieomstruktureringer, økende lønnsomhetspress og nedbemanning i de fleste medier. Hva blir konsekvenserne for journalistikken? Det bør vi diskutere. Spørsmål 2. Er ytringsfriheten for dårlig beskyttet i dag, eller trenger den tvert imot å suppleres av andre idealer, eller endog begrenses, som Henrik spør Odin? Vi har på mange måter fått en rikere offentlighet disse 15 årene som har gått siden den septemberdagen i 1999, da Seierstedt la fram Ytringsfrihetskommisjonen sin rapport. Men den har også kraftige utfordringer, og noen av disse utfordringene er hemmelighold i forvaltningen, informasjonsstyring som er sterk i både offentlig og privat sektor. Det er jeg husker ikke om det er flere kommunikasjonsrådgivere i Norge nå enn journalister, men det kan ikke være langt unna. Og ressurssterke organisasjoner og institusjoner som preger det offentlige ordskiftet, det er noen stikkord for utfordringene for ytringsfriheten i dag. Mer offentlighet skal som hovedregel alltid praktiseres i forvaltningen, men vi ser stadig eksempler på at veldig mye blir unntatt fra innsyn, og nye organisasjonsformer, for eksempel i kommunal sektor, gjør det lett å unnta saker fra offentlighet. Så vi har enda ikke lykkes i å få en ny kultur for offentlighet i forvaltningen. Journalister og andre må kjempe sak for sak. Et poeng til under dette punktet. Vi har fått bedre varslervern i arbeidsmiljøloven fra høsten 2006. Vern mot represalier og sanksjoner. Men i praksis virker det som det ikke er blitt lettere å varsle, er mitt inntrykk. Vi ser og hører stadig varslerhistorier om erfaringen til folk som har sagt fra om kritikkverdige forhold på arbeidsplasser og i organisasjoner og hva de har opplevd. Og det gjør inntrykk å høre advarslene deres til andre om ikke å gjøre det samme, fordi kostnadene er så store for liv og helse, og represaliene så kraftige, og resultatene så usikre. Dette er et av temaene i ytringsfrihetsundersøkelsen, ytringsfrihetsmonitoren, som Fritt Ord har fått utført og har finansiert. Den er gjennomført av FAFO, Institutt for samfunnsforskning, Universitetet i Oslo og advokat Jon Vestlås. Kan vi komme tilbake til. Den er blitt fyldig referert i offentligheten de siste ukene. Hvordan har 22. juli endret debatten om ytringsfriheten? Det tror jeg den har gjort litt på samme måte som karikaturstriden gjorde det. Flere har fått en større forståelse for den prinsipielle betydningen av ytringsfrihet, kombinert med en innsikt i at den alltid må utøves med skjønn og dømmekraft. Denne større troen på ytringsfriheten gleder det meg å se i alt, ikke minst, mange av de som ble hardest rammet av 22. juli-terroren i Arbeiderpartiet og AUF. En vilje til å imøtegå og diskutere i full offentlighet også de farligste ideene. Og det er ikke risikofritt. Ytringsfriheten er aldri det. Det gjør Bjørn Sterk veldig godt rede for i sin lille pamflett om ytringsfriheten. Og den første tida etter 22. juli spesielt, særlig det siste, første året etter terroren, så kunne vi se en mye større deltakelse fra unge politisk engasjerte mennesker, nettopp med en evne til og vilje til å imøtegå og diskutere hvor mye ubehag det enn fører med seg. Og vi har etter 22. juli sett enda flere navn og stemmer fra etniske minoritetsmiljøer. Også personer som ikke nødvendigvis representerer noen som helst andre enn seg selv, men er individuelle debattdeltagere. Hvordan har nye sosiale medier endret debatten om ytringsfriheten? Den har gjort oss alle til redaktører. Den har gjort offentligheten mer av en lærearena, og store deler av offentligheten til lærende arenaer. Så på den måten er sosiale medier som
som så ofte blir omtalt med så stor skepsis. Mye av virkeliggjøringen av ytringsfrihetens kommisjons sin idé om offentligheten selv som den primært regulerende kraft. For vel finnes det ikke formelle redaktører der, men det ligger sterke korrigerende mekanismer hos mange av deltakerne, og overtrampet blir ofte raskt slått ned på. Oppsummert, premissene for debatten vår om ytringsfrihet endret siden 1999? Det de, av tre grunner. Kommersielle og offentlige instansers mulighet til overvåking, og den faktiske overvåkingen som skjer så mye mer utbredt. Det skriver Eirik Knut om i sin nye bok. Personverndiskusjoner har aldri vært viktigere og vil bli det i enda høyere grad fremover. Punkt 2, som jeg var inne på, sosiale medier sterke stilling. Ytringsfriheten angår enda flere, føler konsekvenser av denne på godt og vondt på kroppen, og ikke redaktørstyrt publisering gjør den enkelt utsatt. Både de som publiserer, med større eller mindre dømmekraft, og de som blir omtalt. Og så det tredje poenget. Vi her i dette rommet nå, men all publisering, også den publiseringen som denne debatten her den global i det øyeblikk den skjer. Hvis du politiker og sier en sleivete setning i dette rommet klokka 17.30, så kan du være midt i en debatt i Midtøsten eller USA klokka 17.40, hvis det du sier brennbart nok og internasjonalt relevant, og noen twittrer det du sier på engelsk. Og i alle fall så du over hele Norge. Slik sett så finnes det ikke noen del offentlighet lenger som dette seminaret som ikke automatisk og potensielt del av den store offentligheten lenger. Og det helt sikkert noen som twittrer fra dette seminaret også i denne stund. Så det en veldig viktig del av medieutviklingen de siste 15 år. Man må tenke seg veldig godt om, fordi man offentlig hele tiden i det offentlige rom. Så det ikke bare oss her kan like gjerne si for å vise dette poenget. God kveld, Norge! Og om ikke noen twittrer herfra, så vil de få anledning senere, fordi vi tar opp alt dette, og det legges ut da på Prios nett, eller på både kanskje, i hvert fall på Prios nettside, sånn at dere klar over det også, at det vil ikke bare bli twittret, men det vil stå der for all evighet, det dere nå sier, Kjersti Løken Stavrum. Du ble så vidt introdusert fra Henrik Syse, altså du nå sjef i redaktørforeningen, presseforbundet, unnskyld, og så det en annen som der, som jeg tenkte på, men så har du vært i Aftenposten, du har vært i Ukepressen som redaktør, jeg må også si til forsamlingen at jeg har vært kollega med to av de som sitter der i Aftenposten, men det mange år siden, så jeg tror dere to andre skal... Jeg tror habiliteten i orden likevel. Så Kjersti Løken Stavrum, vær så god, ordet ditt. Ja, denne habiliteten, den veies vel opp på at jeg har et aktivt kollegialt forhold da med Henrik, sånn at vi, ja, det som var og det som er. Norsk Presseforbund jobber med hovedsakelig tre områder. Vi jobber med ytringsfrihet, vi jobber med tilgang på informasjon, og vi jobber med presseetikk. De tre tingene henger fantastisk flott sammen, synes jeg. Ytringsfriheten er vi helt avhengig av for å drive en meningsfull presse. Vi er også helt avhengig av å få tilgang på informasjon. Samtidig gjelder disse gjelder da løftene om en anstendig presse, de henger sammen med Vær varsom-plakaten og utøvelsen av da et selvregulerende regime, sånn at vi med stor pondus kan kreve vår rett til å få tilgang på informasjon og til å være med og håndheve ytringsfriheten. Denne uken starter jeg da med denne debatten som heter Ytringsfrihet under press, og avslutter på Gjøvik på fredag med debatten Journalistikk under press. Og sånn er det blitt. Jeg må jeg innrømme, langt mer bekymret for det siste enn det første egentlig. Altså, jeg ikke så bekymret i denne debatten egentlig. Men jeg gjorde jo, som jeg synes at det dumt at noen innimellom gjør, jeg sendte i dag morges ut på Twitter, som min favoritt ytringsfrihetsarena, ytringsfriheten under press? Så tenkte jeg skal ikke sette noe hashtag på dette, jeg skal bare sende det ut til mine 11.308 følgere, og se hva som skjer. Og det var ikke stort. Jeg fikk umiddelbart en favorittmarkering, som jo helt meningsløs. Jeg fikk en retweet og et svar. Og det svaret var, vil helst slippe å svare av hensyn til mulige konsekvenser, utropstegn. Det var jo veldig bra humor, og jeg veldig, veldig glad i humoren i sosiale medier. Senere fikk jeg en retweet til, og så fikk jeg tre nye følgere, og en av dem Albert Åberg.
Og jeg synes på mange måter at det, og det er status fortsatt, bare for å ha sagt det, jeg gjorde dette klokken 8 i morges. Jeg synes på mange måter at dette også illustrerer det fantastiske med vår nye verden, og det også veldig frustrerende. Alt like viktig, og alt ikke viktig, og du kan ha så mange følgere du vil, men du gjør veldig ofte ikke inntrykk på dem. Jeg hører at Knut Olav sier at den har en selvregulerende effekt, og det skal man vite hvis man tror feil. Da kommer den selvregulerende effekten veldig fort inn. Men utover det så skjedde vel akkurat det som jeg nok tenkte at kom til å skje. Det ble ganske stille der ute. Så da måtte jeg jo spørre meg selv om er ytringsfriheten under press? Og det ikke første gang jeg har stilt meg selv det spørsmålet, og da er det nok tre særlige områder som gjør at jeg mener det riktig å svare ja på at det i hvert fall områder som innebærer press på ytringsfriheten. Det første er helt utvilsomt hva vi nå vet etter at Snowden lakk det han gjorde fra NSA. En ting er at vi vet hva vi ikke visste før, nemlig at vi alle er enkle gjenstander for massiv overvåkning. Men siden han da fortalte oss dette, eller med hjelp av Guardian særlig, i løpet av det siste året, så har vi også kunnet registrere at det ikke veldig mange som har lyst til å gjøre noe med det. Det synes jeg det største tankekorset etter Snowdens avsløringer. Jeg har fått meg til å tenke på dette britiske uttrykket «keep calm and carry on» i en helt annen kontekst. Det virkelig det myndighetene viser at de har en utpreget evne til å gjøre, også de norske. Det andre området som jeg mener innebærer et press på ytringsfriheten er profesjonaliseringen av ytringer. Knut Olav var ikke helt sikker på om det flere informasjonsrådgivere enn det journalister. Jeg mener jeg så internasjonalt et tall som var «that we are outnumbered 1-4». Uansett så er det en utvikling som går, hvis du ser det fra mitt ståsted, skjevt. Det blir stadig færre journalister i forhold til informasjonsmedarbeidere. Det ikke noe galt med informasjonsmedarbeidere. Mange av dem gjør jobben til journalister mye enklere. De legger til rette informasjon, de forenkler formidling av informasjon, og de gjør en veldig hederlig jobb med å få ut informasjon. Men det har også ført til at helt ordinære ting som å ringe et sted og noen tar opp telefonen og svarer på helt enkle spørsmål, det har blitt veldig komplisert. Jo flere informasjonsrådgivere, jo færre tar opp telefonen og svarer på helt enkle spørsmål. Man har fått ganske kronglete, hva skal man kalle det? Jeg vil ikke kalle det verdiskapende strukturer, men altså man har fått veldig kompliserte prosesser som går ut på at hvis noen en i en organisasjon skal si noe, så blir det beskjedlet og forgyllet, og noen må inn og mene noe om det, og noen må inn og mene noe om det som er sagt, og etterpå skal de korrigere de sitatene som man har sendt. Og så skal man også se den hele kontekst, og så er det bare helt alminnelige meninger om ting de faktisk burde vite noe om med en gang. Dette fører til at det skaper, og det viser også nå sist den undersøkelsen som Knut Olav minner oss om, ytringsfrihetsmonitoren, at folk er veldig usikre på om de har lov til å snakke om det de kan noe om, nemlig jobben sin. Det folk da lett ytrer seg om er hva de har til middag, og at de har bryllupsdag. Det gjorde nemlig vi på lørdag, så da perset vi på Facebook med over 400 likes faktisk, og det var ganske mye, synes vi, og bekreftet jo igjen hva som lett å like. Og kanskje også da i skyggen av disse helt uvesentlige statusoppdateringene, så er det veldig mange som lar være å si noe om det som har substans, fordi lederne er utydelige. Og der hvor de er tydelige, så er de så tydelige at man skjønner at man ikke skal snakke om jobben sin, selv om man altså ikke snakker på vegne av flere enn seg selv. Jeg mener dette helt i strid med tidsånden. I det private næringslivet har man skjønt for lenge siden at det viktig å få motstemmer opp, sånn at man kan forbedre det man driver med. Men sånn er det ikke i det offentlige. Så er det tredje aspektet som utøver press på ytringsfriheten, mener jeg er internettets natur. Det vil si at etter hvert som vi har levd lenger og lenger med internett, så ser vi at det har sine ikke så fantastiske sider, nemlig at ingen av oss kan slette oss selv ordentlig. Det innebærer at jeg tror, dette er min tro, jeg tror at særlig de yngre blir mer varsomme med hvor de gjør seg gjeldende, og hvordan de gjør seg gjeldende. Jeg tror det ligger noe i Snapchats
astronomiske økning der, som jeg ikke forstår helt, fordi at jeg tilhører den generasjonen hvor vi samler på bilder og tar vare på dem for å dokumentere vår egen tilstedeværelse her på denne jord. Mens jeg registrerer at mine barn, de gjør alt de kan for å slette disse bevisene så fort som mulig. Jeg har jo etter hvert skjønt hvorfor også, for så vidt. Men, og ikke bare det, men altså, de sletter bilder bakfra på Instagram-kontoen sin, og de nuller også følgerne sine og vil bare ha de nærmeste, mens vi andre soper fortsatt med oss. Her mener jeg det. Dette mener jeg da er et tegn på at det er et skifte på gang, og at slik kommer vi voksne også til å tenke om ikke så lang tid. Og uansett så tror jeg det er fordi de skjønner at i morgen er jeg voksen. I morgen kan det være jeg mener noe annet enn det jeg mente i dag. I morgen kan det være jeg har en annen kjæreste enn hun jeg står frem med i dag. Og under alle forhold så mener jeg likevel at det innebærer at veldig mange vil tenke seg nøye om, fordi at vi klarer ikke å slette alle spor etter oss. Og da biter jeg meg selv i halen ved å minne om at NSA fanger det opp uansett. Jeg skal bare si veldig kort litt om anstendighet, bare som et oppspill til debatten videre, fordi anstendighet var jo, er jo temaet i dag, den nevnte kronikken i Aftenposten. Og det gjør meg veldig betenkt. Jeg liker ytringsfrihet. Jeg synes det er morsomt å tenke hvor langt kan vi gå. Og da blir jeg engstelig overfor alle moralske tilnærminger til ytringsfrihetens ytringer, rett og slett. Jeg vil gjerne at vi skal ha tid til å problematisere etterpå dette med anstendighet, fordi jeg tenker at veldig mye av den verdifulle debatten vi har fått i det siste nettopp har beveget seg i det rommet som i går var uanstendig. Det var, er ikke lenge siden det var uanstendig å snakke om at noen bedrev trygdemisbruk. Det er ikke veldig lenge siden det var uanstendig å diskutere at vi kom til kort på områder som gjaldt integrering av andre mennesker i Norge. Og hvis noen skulle stått og sagt og bestemt at det var uanstendig å føre den debatten, så hadde vi ikke fått en veldig viktig og verdifull debatt i Norge. Jeg tror jeg føler at du står og tripper, så da skal jeg gi meg, men det vil jeg gjerne si mer om etterpå. Jeg lover at vi skal ta en debatt om anstendighet, men man må vel ha moderering i det offentlige rom, og jeg må vel prøve å passe på at alle får sagt omtrent like mye. Så Sindre Bangstad, nå er det din tur. Du er sosialantropolog, jobber nå på Teologisk fakultet fortsatt. Har markert deg i debatten veldig lenge som kritiker av sånne naive ytringsfrihetsfolk som bare mener, roper halleluja. Jeg så et av paperne dine er «Hva er feil med ytringsfriheten?» Så vær så god, ordet er ditt. Du skal ikke forsvare den titlen. Nei, ok. Nei, eller om du ikke ønsker. Nei. Ja, det er bra. Takk. La meg først innlede med å takke PRIO og NECO-prosjektet ved førsteamanuensis Odin Lysaker og seniorforsker Henrik Syse for invitasjonen til å delta her i kveld. Nå har jeg vel som Aslak antydet her en begrunnet mistanke om at det enkle faktum at jeg er en relativt få blant paneldeltakerne, vil jeg mene, som de siste årene har formulert en kritikk av Ytringsfrihetskommisjonens NOU fra 1999. En viss mistanke om at min tiltenkte rolle her i dag er å være den slemme onkel som ødelegger børsdagsfeiringen med sin mildt utilbørlige opptreden. Så la meg derfor, før jeg kort oppsummerer den kritikken jeg har fremsatt mot grunnlagsideene som kommer til uttrykk i NOU-en Ytringsfrihet må finne sted, innlede med å gratulere børsdagsbarnet med 15-årsdagen, og så si noe om mitt eget utgangspunkt for den kritikken jeg og til dels i fellesskap med blant andre professor Arne Johan Vetlesen har fremsatt. Når man velger i utgangspunktet som akademiker å bruke så vidt mye tid på akkurat en sånn NOU, så er det selvsagt ikke fordi at jeg lider av noen sterk generell begeistring for å lese en NOU-er. Det er ganske enkelt fordi at hvis man betrakter den dreining som har funnet sted i den prinsipielle tenkningen omkring ytringsfriheten og dens grenser i Norge de siste 30 årene, og det har vært en markant endring her, som er ganske påvisbar, og da særlig i det man med rimelighet må kunne karakterisere som landets liberale eliter, så er det liten tvil om at akkurat denne NOU-en er et sentralt omdreningspunkt. Det finnes andre omdreningspunkter. Hvis man snakker med redaktører, så er det opplagt at for eksempel hendelser som mobiliseringen rundt Rushdie-saken 1988 står sentralt for en del.
og ikke minst karikaturstriden i 2005-2006. Så i akkurat dette utgangspunktet ligger det en betydelig grad av anerkjennelse fra min side. For dersom jeg nå mente at denne NOU-en var et slett arbeid uten videre samfunnsmessig betydning, så hadde jeg opplagt heller ikke brukt så mye tid på å analysere og kritisere den. Så bare det er sagt. For de som vil være interessert og sette seg grundigere inn i denne her kritikken jeg har formulert, enn det dette formatet tillater, så finnes det i siste kapittel i denne boka, som kom ut tidligere i år, på Z-box, en oppsummering, og så er det også i diverse artikler publisert på engelsk, samt denne etter hvert så famøse artikkel i Nytt Norsk Tidsskrift med titelen Ytringsfrihet og ytringsansvar i 2011. Så da, hvordan skal jeg oppsummere denne kritikken? Altså, et av de grunnleggende premissene for kommisjonens innstilling er opplagt Jürgen Habermas sin offentlighetsteori, slik den er nedfelt i verket Borgerlig offentlighet fra 1962, som første gang utkom på norsk i 1971. Kommisjonen nevner det ikke i rapporten, men Habermas offentlighetsteori er altså en idealtypisk teori om en borgerlig offentlighet slik den fungerte i tre utvalgte europeiske land, Tyskland, Frankrike og Storbritannia på 1700-1800-tallet. Habermas er i innledningen til sitt doktorgradsarbeid, som dette altså var, selv ganske klart på at teoriens gyldighetsområde var begrenset til samfunnsformasjoner som i lys av utviklingen i hans egen tid, og ikke minst fremveksten av massemediene, ganske enkelt ikke lenger eksisterte. Så her bærer det jo litt galt av sted. Så er det også slik at de som har gleden av å se Habermas forelese ved Humboldt-universitetet, som undertegnede, vil dessuten vite at han fortsatt skriver sine foredragsmanus på skrivemaskin. Det betyr også at teorien hans ikke er særlig velegnede for å drøfte de utfordringer som den teknologiske utviklingen i vår tid, og da i særdeleshet fremveksten av ofte svært pluraliserte offentligheter på internett, såkalte nye sosiale medier, innebærer. Ytringsfrihetskommisjonens innstilling bærer, sånn som jeg ser det, preger både en overdreven teknologioptimisme og en nok så rasjonalistisk slagside. Nå er det selvsagt for mye å skulle forvente at Ytringsfrihetskommisjonen alt i 1999 skulle kunne forutse de massive overvåkningsmuligheter av private borgere, ofte på særdeles vilkårlig grunnlag, som internetteknologien skulle føre med seg, og som i de siste årene som Løken Stavrum var inne på, er blitt vel dokumentert av blant annet Edward Snowdens avsløringer av den globale overvåkningsvirksomheten til National Security Agency i USA, som altså har tiltatt seg en type myndighet som norske PST gjerne ville hatt hvis de hadde fått lov til det av norske politikere, og som faktisk reiser en rekke fundamentale spørsmål ved ytringsfriheten i vår tid. For hva innebærer det egentlig å ytre seg fritt når man vet at ytringen blir overvåket? Hva angår den rasjonalistiske slagsiden, så uttrykkes dette i kommisjonens uttrykte synspunkt om at en rimelig godt fungerende offentlighet, og nå siterer jeg fra side 38, i seg selv sikrer at falske informasjoner kan korrigeres. Man merker seg her at kommisjonen sier at de kan, men ikke rent faktisk blir korrigert, like fullt både utbredelsen av klimaskeptiske argumenter som utbredelsen av den konspiranoide Eurarabia-teorien i årene før 2011 i en ellers velutdannet norsk offentlighet, reiser en del kritiske spørsmål her. Så kan man også si at kommunikasjonen går langt i å etablere en også dogmatisk rammeforståelse av ytringsfriheten som en overordnet verdi. Side 136, ytringsfriheten er ikke en interesse som må kunne vike for en annen interesse etter det. Den er samfunnskonstituerende, hvilket innebærer at om man går den for nær, vil selve samfunnsordenen trues. På et overordnet og abstrakt nivå så medfører dette selvsagt en riktighet. Ytringsfriheten er faktisk, som Knut Olav Åmås har påpekt, en sentral forutsetning for andre friheter i et hvert liberalt og demokratisk samfunn. Men hvis vi nå forholder oss konkret til de internasjonale konvensjoner på feltet som Norge er og forblir forpliktet på, i kraft av at vi faktisk har ratifisert disse konvensjonene uten så mange reservasjoner, og i enkelte tilfeller også gitt i forrang fremfor norsk lov, i henhold til menneskerettighetsloven nummer 30 av 1999 for eksempel, som gir den europeiske menneskerettighetskonvensjonen forrang over norsk lov i tilfelle av konflikt, så følger det altså både av EMK 1952, FNs rasediskrimineringskonvensjon ICED 1965 og FNs internasjonale konvensjon om sivile og politiske rettigheter fra 1967 at
Ytringsfriheten hverken er eller kan være absolutt, men må balanseres med andre hensyn. Og blant disse andre hensynene så er enkelt individers rett til å leve i frihet fra rasistiske og eller diskriminerende ytringer sentrale. Avslutningsvis vil jeg bare nevne et nøkkelproblem ved NOU-en. Det har å gjøre med at den etter mitt syn tar nok så lett på spørsmålet om hatefulle ytringer, hva de er å gjøre, og hvordan man forholder seg til dem i den brede offentligheten. De fleste vet vel at altså, ytringsfrihet har både positive og negative sider ved seg. På den ene siden er det en forutsetning for demokratisk deltakelse, på den andre siden kan og blir den også brukt til ved hets, trusler, trakassering og stenge med bestemte individer ute fra demokratisk deltakelse og retten til å ytre seg offentligheten. Så offentligheten, i motsetning til det kommisjonen synes å mene, ikke alltid korrigerende eller anstendiggjørende. Nettrollene sprekker ikke alltid i sola. Av og til får de til og med næring fra sola. Når jeg vet dette, så er det fordi at jeg like siden 2009 har intervjuet muslimske samfunnsdebattanter med muslimsk minoritetsbakgrunn om deres erfaringer. Og de jeg har intervjuet her, er det ingen, altså overhovedet ingen, som ikke har opplevd hets, trakassering og trusler, noen enda overfall, med bakgrunn i at de faktisk har brukt sin ytringsfrihet offentlig. Altså dette funnet finner også en viss støtte i ytringsfrihet i Norge, den siste statusrapporten fra Fritor, utført av Institutt for samfunnsforskning, som viser at spurte med minoritetsbakgrunn er langt mer tilbøyelig til å rapportere om negative følger av å ha brukt sin ytringsfrihet i form av kommentarer som retter seg mot dem, og deres individuelle bakgrunn snarere enn de argumenter de rent faktisk har fremført, og at de av denne grunn er blitt mer skeptiske til å ytre seg offentlig i fremtiden. Så poenget her er at altså ytringsfrihet, det finnes også en ytringsfrihet som kan brukes og blir brukt til å stanse ytringer. Og da fremstår det i dette lys som problematisk at det i kommisjonen heter på side 203 av rapporten at ytringsfrihet har i de fleste tilfeller fungert som et vern mot diskriminering. Det er altså en generell påstand om empiriske forhold som man da fremsetter uten å føre et eneste empirisk belegg for påstanden, som i akademisk sammenheng fremstår som noe problematisk. Ytringsfrihet under press. For min del så må jeg vel si at inngangen fremstår som noe alarmistisk hvis vi ser stort og komparativt på det, og som Knut Olav nevnte, altså hvis vi sammenligner oss for eksempel Kina og Russland, så står det faktisk ikke så verst til med ytringsfriheten her i landet. Og der tror jeg setter strek. Tusen takk for meg. Tusen takk for det. Det er lurt å si avslutningsvis litt tidlig. Ja. Så, jeg tror vi skal gjøre det sånn nå at vi prøver å ha litt grann TV-format i den videre debatten, uten at vi skal overdrive det. Og jeg tror kanskje jeg skal starte litt med hva slags offentlighet vi har i dag. Og nå sa Bangstad at nettrollene sprekker ikke i lyset, noen av dem næres av sola. Knut Olav Åmås, du sa at sosiale medier virker slik som ytringsfrihetskommisjonen forutsatte, nemlig at når man fremmer synspunkter i den offentligheten, så blir de på en måte renset, de blir møtt av andre synspunkter. Det betviler Bangstad, så du må få si noe mer om det. Ja. Ja, altså det kommer an på hvem som er der. Det er klart det finnes ekko, altså offentligheter i sosiale medier som også er rene ekokamre, der folk som bare er enige med hverandre forbolter seg. Men det gjelder en god del nettsteder med litt sånn spissprofil, for eksempel. Jeg er helt sikker på at Lars Gule kan si mye fornuftig og skremmende om akkurat den observasjonen. Men hvorfor legger du ikke vekt på at det finnes sånne steder? Altså fordi der brukes ytringsfriheten, og Arbeiderpartiet er jo opptatt av å snakke om dette nå, og komme med holdninger til handlinger. Jo, men de stedene der de fleste nordmenn er, på Instagram og Facebook og Twitter, der opplever jeg hele tiden slike korrigerende mekanismer som ligger i det diskuterende fellesskapet. Der det er veldig vanskelig å komme unna med feilaktige påstander, der det er vanskelig å komme unna med etiske overtramp, der det finnes en selvkorrigerende, selvregulerende mekanisme i det lille større eller mindre fellesskapet som de sosiale mediene er.
Og parallelt med dette så har vi, eller sånn sett så er det en sånn kollektiv oppøving i utvisning av skjønn og dømmekraft, og som går parallelt med at flere medier etter 22. juli er blitt bedre til å moderere nettdebatter. Bare før du får skifte, Sysse Bangstad, altså, du enig med ham i det? Altså, snakker dere om ulike offentligheter, dere? Du og Åmås snakker om Twitter, Facebook, alle disse stedene hvor de fleste av oss er, og så snakker du kanskje om nettforum hvor veldig få er. Er det rett og slett så enkelt? Dere er egentlig enige? Nei, vil jeg vel ikke nødvendigvis gå med på, men altså jeg tror det er noe fundamentalt riktig her. Altså, den brede offentligheten er bedre enn sitt rykte, og det gjelder også Facebook. For det at man ser faktisk det at folk korrigerer og på en måte kommenterer, ja, nå går du på personen, ikke sak, og så videre, sant? Så at dette fungerer til en viss grad, det er jeg absolutt med på. Men så er det jo altså et faktum sånt at man kan også være ganske selektiv. Altså på Facebook så er jeg ganske selektiv. Jeg inviterer, i motsetning til en del av mine venner, så inviterer jeg ikke all verdens inn, sånt, fordi at jeg har rett og slett ikke tid i hverdagen som småbarnsfar og alt mulig annet til å bruke den tiden liksom, til å diskutere frem og tilbake hele veien. Sånt. Men så altså denne anstendiggjøringen, hvis vi tar utgangspunkt i denne kronikken, så tror jeg at altså den funker i den brede offentligheten. Men det vi snakker om, og det som er det foruroligende, sånt, det er jo ytterpunktene her. Da, sånt. Og jeg har aldri liksom fremholdt at en eventuell juridisk regulering her skulle forholde seg til noe annet enn de groveste overtrampene. Henrik Sisse. Det som er en måte å argumentere for en vid ytringsfrihet også på nye sosiale medier, det er jo nettopp da at dette fremmer sannhetssøken, man får flere synspunkter frem, disse luftes over hverandre, og man kan bidra til det som var et uttrykk vi lånte fra ytringsfrihetskommisjonen selv, anstendiggjøring. Men vi skal jo heller ikke glemme den negative begrunnelse for ytringsfriheten, nemlig at alternativet er så mye verre. For hvem er det som skal sitte og bestemme hvilken ytring du ikke skal få komme med? Hvilken instans er det som skal gå inn og rydde ut de utsagn som vi ikke ønsker oss i offentligheten? Hva gjør du da hvis du virkelig er skeptisk til den type sensur, men likevel mener at det er veier dette ordskiftet kan ta de neste 20-30 årene, med stadig flere av disse mediene som vi kanskje ikke ønsker oss? Vel, da henleder vi oppmerksomheten på en side av Ytringsfrihetskommisjonens rapport som de ikke så ofte snakkes om, nemlig hvor opptatt de er av skolen, av oppdragelse og utdannelse, av hvordan hver enkelt av oss som foreldre eller venner eller onkler eller tanter, men ikke minst skolen som offentlig institusjon, offentlig arena, er med på å bevisstgjøre unge mennesker, slik at når de da deltar i debatter, så klarer de å snille skille snør og barter. Så har de nok kunnskap til å kunne stille kritiske spørsmål til nettsider som handler om Arabia, og hvor alle mener at dette er noe som oversvømmer oss, eller at klimaforandringer egentlig ikke finnes. At det tross alt er en viktig del av det. Det er ikke like dramatisk som å skulle si at ja, dette her er så redselsfullt at det burde forbys, men det er jo åpenbart, synes jeg. Jeg bruker det så sterkt ut som åpenbart at mye av svaret ligger der. Så jeg har lyst til å bare plukke opp en annen utfordring, som Kåre Willoch ville ha sagt. Jeg er glad for at du sa det, Kjersti Løkken-Savrum, om anstendig. For vi var litt i tvil om vi skulle bruke det ordet, men vi gjorde det med utgangspunkt i nettopp det at Ytringsfrihetskommisjonens rapport bruker det. Da er det imidlertid en måte å bruke det på i, jeg kan nærmest si den, sin adverbiale form, altså som en beskrivelse av hvordan debatten helst skal være, også når den går hardt for seg, altså når man denger løs hverandre, så er det en slags form rundt den som gjør at det også utvises respekt. I en slik anstendig debatt må det være plass for det som folk mener er uanstendig. Og det er helt riktig, og jeg sa det selv også i min innledning, at mange av de viktigste endringer som er kommet i vår verden er kommet gjennom mennesker som har vært villige til å kjempe for det folk mente var uanstendig. Det må vi aldri forby. Og da må vi også ha plass for det som er gærent. Man viser ofte til at i opplysningstiden var det mange som mente at utsagn om naturvitenskapene var uanstendig, og at Galilei ble gitt husarrest. Det er det klart det har også vært å huske at for Val Galilei så var det 20 alkemister,
det var veldig mye rart. Det var mange som sto for ting som ikke har stått i ettertidens lys særlig godt, men allikevel så gir vi plass for det men, av flere grunner. Før Løke Stavrum får ordet, må jeg bare spørre deg dette med uanstendig. Altså, det er vel alltid sånn opp gjennom historien at det er ting som alle er enige om på et øyeblikk er uanstendig, som i ettertiden faktisk var helt riktig. Altså, på en måte, du dømmer jo du også da, ikke sant? Ja, det gjør jeg. Det er derfor vi må ha plass til det uanstendige, og det er derfor Voltaire, det er ikke uten grunn at Voltaire mente at det absolutt beste han noen gang hadde sagt var utsagene om at jeg er uenig med deg til med det du sier, men jeg skal kjempe inn til døden for din rett til å si det. Det er godt sagt, og det vil jeg da stå for også. Men samtidig skal det være noe vi alle er enige om er uanstendig, som vi mener det samme om 1000 år. Hvis jeg nå stiller meg på bordet her og begynner å rope opp skøne skjellsord til dere, så kan vi vel i grunnen være enige om at det er ganske uanstendig. Og ikke sant, ja, det vil vi ønske å tillate, for det kan jo være om 1000 år at folk vil se meningen. De sier, nei, er den eneste grunnen til at jeg får lov til det, det er at vi synes alternativet er verre, nemlig at vi skal ikke dra i folk i fengsel for å gjøre noe gærent. Løken Stavrum. Det er veldig fristende å si at det er i hvert fall noe jeg har lyst til å dele. Ja, ikke sant. Da kommer jeg snart ut på de store mediene. Jeg mener nok at i det øyeblikket du sier at noe er, at det bør være anstendig, så har du uanstendig gjort noe som ikke nødvendigvis er uten verdi. Og det er jo mitt poeng, også min hodebry, fordi det er jo ikke noe tvil om at ytringsfriheten har en grense, og den går for meg ved trusler. Og grensen begynner med hatefulle ytringer. Det må det ikke være noe tvil om. Samtidig så er jo poenget med ytringsfrihet er jo at vi skal sørge for at vi har en opplyst samtale. Derfor har jo det Snowden fortalt oss en enorm verdi, for før visste vi ikke at vi var overvåket på den måten vi nå vet at vi er det. Og det er en kunnskap som vi ikke kan se bort fra. Det er problematisk kunnskap, fordi det setter store spørsmålstegn ved for eksempel våre politikeres evne til å vedta adekvate lover, og om de i det hele tatt har ført en debatt som har vært opplyst nok. Dette er min innledning til det jeg synes da blir litt sånn komplisert å si, men som jeg tror likevel er viktig å tenke over, og det er at vi bruker mye tid på å snakke om, til å snakke om nettrollene. Men de har jo også, vissheten om at de er der, har jo faktisk påvirket vår kunnskap om hvem vi deler land med. Nå vet vi at nordmenn er langt mer komplisert, langt mindre, hva skal man si, sosialdemokratisk sinnelagsorientert enn det vi kanskje trodde før. Og det kan vi jo mislike, men det er et faktum. Og det har gjort at vi har fått viktige debatter om debatten. Det har gjort at vi har fått substansielle debatter om hvordan vi skal diskutere og hva vi skal kunne akseptere. Noe annet ville vært litt som Bertolt Brecht, som jo minner oss om at vi ikke kan oppløse folk og vedta et nytt, ikke sant? Vi er nødt til å forholde oss til de nettrollene som finnes, om de ytrer seg eller ei. Og jeg er der da at jeg tenker at det er like greit at de ytrer seg, sånn at vi kan få diskutert det, og sånn at de ikke bunkrer opp frustrasjon som kan lede til noe helt annet. Men kan jeg, hvert øyeblikk så skal jeg slippe til salen også, det er flere som har sagt at de gjerne vil være med i debatten, men jeg må bare problematisere litt mer akkurat rundt dette, fordi grensen går ved trusler og hatefulle ytringer. Men helt konkret, Avrabia-teorier hvor man sier at trusselen er slik at vi må forsvare oss. Er det helt greit at det eksisterer i lukkede nettverk? Altså, det er jo debatten om Behring Breivik skal vi ha i alle 10 årene fremover. Men det er jo, han leste jo ting som gjorde at det ble ganske logisk å forsvare seg med våpen, uten at det var de som kom med trusler direkte som inspirerte ham. Jeg må bare spørre dere. Ja, dere er nødt til å svare på dette, for det er jo sentrale spørsmål. Og, ja. Ja, vi kommer til å få en prøve på det nå denne uken. Ved at det starter en rettssak mot, det var du som gjorde meg minnet meg om, Lars, at den starter allerede i morgen faktisk, Ubaydullah Hussein, som jo har kommet med utsagn som blir regnet for å være en form for trusler fra påtalemaktens side.
Og det er knyttet stor interesse til den rettssaken, hvordan man skal forholde seg til det, for den ligner noe på tidligere saker vi har hatt, men er, og har også noen helt særegne trekk. Nå skal jo ikke vi nødvendigvis si at det i domstolen der kommer frem til som det juridisk riktig er det samme som det vi mener er etisk riktig, men det viser at det er ikke alltid lett å definere nøyaktig hva som er en trussel og hva som ikke er det. Bangstad først, ja. Ja, nå ble det kanskje sagt helt avslutningsvis av Henrik her allerede, men altså hvis man jeg tror det Jeremy Waldron, som da er en rettsfilosof knyttet til New York University, som har påpekt at altså denne overgangen mellom hatytringer og konkrete trusler om vold, den er en hver rettslig sammenheng vanskelig å trekke, altså. Man ser det for eksempel på dette utsagnet til Mualdin Mohammed, for å ta et annet eksempel, sant? Som da truer i tale på universitetsplassen i 2010 med et 11. september på norsk jord. Og så sier han at dette er ikke en trussel, det er en advarsel. Og juridisk så er det vanskelig territorium dette her, altså. Sånt. Altså hvis man ser på den amerikanske lovgivningen her, så har man en sånn altså amerikansk høyesterettspraksis på dette feltet er da altså tilsier at man kan ikke straffe noen for voldsoppvigleri med mindre altså dette voldsoppvigleri finner sted i en kontekst der på en måte det er sannsynlig gjort at vold umiddelbart vil finne sted, ikke sant? Om oss. Nå har jeg tre poenger siden jeg har ventet så lenge. Ja. Først dette med Arabia. Altså, den konspirasjonsteorien har jo levd og blomstret i mer lukket offentligheter der ikke så mange har vært, men der er noen av de skarpeste observatørene har oppdaget den og tatt til motmæle, og hver gang noen har kommet i skade for å være bort i den i brede offentligheter, så opplever jeg at det er blitt slått hardt ned på. En amerikansk forfatter bosatt i Norge som jeg selv har stor sans for, som heter Bruce Bohr, som har skrevet mange gode bøker om forskjellige ting, om homofile ekteskap, om samfunnsutvikling i Vesten. Han lider den skjebnen at han også er en av Anders Behring Breiviks inspirasjonskilder. I ett eller flere kapitler i en av sine bøker så forfekter han Arabia-teorien også. Det gikk under mindre radar, men det gikk ikke under radaren til Marte Michelet, for eksempel, som straks irettesatte meg da jeg, etter at jeg hadde skrevet en positiv og rosende artikkel om Bohrs siste bok i 2009 eller noe sånt. Så det er et tegn på at offentligheten fungerer. Jeg var på universitetsplassen da Mualdin Mohammed kom med sin advarsel, som ikke var en trussel. Det var en uhyggelig stemning. Det var også en uhyggelig stemning i Oslo et år før, under Gaza-opptøyene vinteren 2009. Jeg må innrømme at jeg aldri har vært så redd. Oslo sentrum ligner en borgerkrigszone, og situasjonen holdt på å komme ut av kontroll på grunn av forsøk på storming av bygninger og så videre. Det som skjedde etter de opptøyene var noe av det sterkeste jeg har sett i ytringsfrihetens historie i Norge de siste 10 årene. Det var en møteserie her i Litteraturhuset, nede i Wergelandsalen, 2 etasjer under oss. Jeg var skeptisk til dem. De ble kalt dialogmøter, og Abid Raja skulle lede dem, assistert av Alf van der Hagen. Det ble de råeste og mest vellykka konfronterende debattmøter jeg noen gang har vært på. Ikke minst fordi man da brakte inn steinkasterne og de ravende antisemitterne som fikk spy ut sitt hat foran kronprinsen og foran ledende norske politikere. Og så ble det korrigert der og da. Og samtalen var i ferd med å bryte sammen flere ganger, men den hentet seg inn igjen hver gang.
Jeg har aldri sett en offentlighet som har fungert så godt, men også med risiko. Og det ble nesten håndgemeng, men det ble ikke det. Rasjonaliteten vant. Jeg tror nok, uansett hvor uønsket eller hvor steilende uenig du i de mest grumsete debattene som ligger der på nettet, så klarer ikke jeg å lukke øynene for, hvertfall for at de menneskene lever blant oss. Noen mener kanskje ikke det de skriver, andre mener det. Og da er det dog bedre at vi blir kjent med hvilke meninger vi lever blant. Og så håper jeg jo at Bangstad ikke har rett i at det er mange av de som næres av solen, selv om noen helt sikkert gjør det. Jeg vil bare si at siden jeg brakte inn Behring Breivik, altså det er fordi Jonas Gahr Støre akkurat har skrevet i boka si at holdninger fører til handlinger av og til. Ikke sant? Altså vi må se på den koblingen, bare sånn for å legge det premisset der. Lars Gule, du har bedt om ordet. Andre kan også få komme inn fra salen. Ja, takk. Det var dette med selvkorrigering, at debatten fungerer korrigerende. Og det spørs jo hvilket perspektiv man har. Har man et fugleperspektiv, så kan man jo håpe at en del av tilhørerne, leserne av debatter, ikke antar de mest håpløse standpunktene. Men etter å ha debattert i 6-7 år med de samme menneskene, og faktisk korrigert åpenbare, klare, innlysende faktafeil, og så hører du dem igjen og igjen. Muslimer er sånn, muslimer er sånn. De mener det, de tenker sånn. Takia. Gang på gang fra de samme menneskene. Det er et eller annet med at da fungerer ikke rasjonaliteten. Og så har du anstendigheten. Et fint ord og et håpløst ord. Fordi det er notorisk upresist, relativistisk, det varierer over tid. Vi trenger med andre ord å definere anstendigheten. Hva er det som er anstendig? Det som er uanstendig er å krenke noens menneskeverd. Ganske enkelt. Det har menneskeheten innsett, og derfor har vi skaffet oss et internasjonalt lovverk, menneskerettighetskonvensjonene, som beskytter menneskeverdet. Og det betyr at om man ytrer seg på en menneskeverdskrenkende måte, så har man tråkket over grensen. Betyr det at alle som uttrykker seg på denne måten, det kan være rasistisk, helt smårasistisk og så videre, skal trekkes for retten? Det er jeg ikke så sikker på. Men at det er behov for rettslige sanksjoner av grove tilfeller av menneskeverdskrenking, er jeg ikke i tvil om. Og per i dag brukes denne juridiske muligheten for lite i Norge når vi ser hva som skjer. Men enda verre er det hvis den brukes ulikt overfor ulike samfunnsaktører. Hvis Ubaydullah Hussein trekkes for retten og ikke tiltales for brudd på 135a eller trusler, med en oppfordring til terror med en strafferamme på 6 år, som han faktisk nå risikerer, etter at vi har revidert straffelovens 147, så er det ganske alvorlig, mens vi har en negerjeger på Twitter. Og vi har et medlem i Sian som oppfordrer til henrettelse av valgkomiteen i AUF fordi de har innstilt en med syrisk bakgrunn som ny leder av AUF. Hvis ikke dette fører til en lignende tiltale, trusler, drapstrusler, oppfordring til drap, så opplever vi en vanvittig skjevhet som i seg selv vil avstedkomme mer ekstremisme, flere hatefulle ytringer og handlinger. Hans siste, han blir vel nå anmeldt av Arbeiderpartiet, så vidt jeg vet. Han som skrev dette om AUF, den kommende AUF-lederen. Hvem vil si noe til dette, Henrik Syse? Ja, kort kan jeg bare si til 90% av det du sier, et ord som ikke du bruker så ofte, amen. Og jeg synes det resonerer. Likevel så er det jo slik at, som barna mine ofte sier, jeg mente det jo ikke. Eller hvis du går inn i en garderobe i en, etter en tøff fotballkamp, hvor dommeren har vært av en annen hudfarge, og de sier noe om hva de mener om vedkommende etter å ha fått en straffe dømt mot seg som ikke var riktig, så er kanskje ikke det stedet å si at ja, dette gir uttrykk for hva de mener, og de mente disse truslene som noe som vi trenger å rettslig forfølge. Og i akkurat det som jeg trekker opp, der ligger jo noe av problemet. Du skaper en del offentlighet, man hisser hverandre opp, og sier ting som de fleste av dem som sier det jo ikke mener å sette ut i livet.
Jeg synes en som har poengtert det på en veldig interessant måte jo den norske religionsforskeren Torkel Brekke i sin fundamentalismeforskning. Og hans hovedkonklusjon jo at de aller fleste som vi teologisk sett eller filosofisk sett kan henge merkelappen fundamentalisme på, er ikke farlige mennesker i det hele tatt. Dette er forskning som du også har bidratt til, og som du sikkert er enig i. Og der ligger da litt av problemet. Så er det flere andre ting som man også kunne si, men det er i realiteten allerede belyst litt av hva som er det spesielle med ytringsfriheten, og hvilket grunnlag den er i forhold til andre, som også gjør at vi ønsker å ha et større vern også for det som er sterkt ubehagelig. Dere, jeg vil veldig gjerne ha inn, det er en til fra salen, og så kommer dere inn etter hvert. Kom igjen. Ja. Hei, jeg heter Vestli Majaga. Når dere snakket om vilkårene for ytringsfrihet i Norge, så ga dere flere begrunnelser som handler om hvordan de har endret seg, om internett og om overvåkning og sånne ting. Men et aspekt som jeg lurer på om dere kan kommentere, det er at det var en undersøkelse i Science i 2011 som viste at Norge er et av verdens mest homogene samfunn, på like linje med Pakistan og Sør-Korea og forskjellige sånne steder når det kommer til selvsensur og selvkontroll. Og så lurer jeg på i forbindelse med det om dere tror at det at Norge går fra å være et veldig homogent samfunn til å bli et mer heterogent samfunn, om det i seg selv har noe å si for hvordan folk oppfatter forholdene til ytringsfriheten. Da tar vi Arne Jensen helt bakerst der også, og så skriver vi opp litt, for nå fikk vi litt ulike problemstillinger, og da skal dere også få lov til å følge opp det Lars Gule sa, dere andre, sånn at vi ikke mister helt sporet. Ja. Hei, jeg mener at siden Ytringsfrihetskommisjonen kom med sin innstilling, så kan vi følge fire linjer i utviklingen i Norge, og de går i motsatt retning, de krasjer litt med hverandre. Det ene er en liberalisering, en utvidelse av ytringsrommet. Vi har aldri hatt større ytringsfrihet i Norge enn det vi har i dag. Og det skyldes to ting. Det skyldes, etter mitt syn, det skyldes den europeiske menneskerettighetsdomstolen i Strasbourg, som gjennom flere kjennelser dømte staten Norge på grunn av kjennelser som har falt i vår høyesterett. Utvidet det formelle, altså det materielle ytringsrommet. Det andre skyldes den teknologiske utviklingen som har demokratisert muligheten for å ytre seg, slik at vanlige mennesker i gåsøyene har langt bedre muligheter i dag enn den gangen hvor man, for å være litt sånn ufin historisk måtte være enten professor eller statsråd for å få på trykk en kronikk i Aftenposten. De motsatte, og den andre linjen som også er viktig, er at man har styrket det materielle kildevernet. Høyesterett i Norge har sagt at på områder som har en viss samfunnsmessig interesse, så er kildevernet tilnærmet absolutt. Så er det to linjer som går motsatt vei, og de er påpekt allerede, men jeg synes det er viktig. Det handler om ansattes ytringsfrihet, behovet for å strømlinjeforme informasjon, styre og kontrollere den informasjonen som skal ut, og de meningene som skal ut, har blitt mye sterkere. Viljen og evnen til det har blitt mye sterkere. Og den andre er altså den teknologiske undergravingen av kildevernet, som vi har styrket materielt, men som er i ferd med å bli svekket reelt. Det synes jeg er dypest sett viktigere spørsmål å diskutere enn som Mina Adampour i Ungdom mot rasisme, hun var i debatt med i går, sammen med Lars Gule for øvrig, hun var veldig undrende til at vi diskuterte ytringsfriheten for rasistene. Jeg vil forsvare langt på vei også deres ytringsfrihet inntil vi nærmer oss området for trusler og det som verre er. Men jeg er helt enig at hvis man snakker om ytringsfriheten under press, så er det ikke der ytringsfriheten er under press i Norge. Det er ganske stort ytringsrom for de som ønsker å fremme fremmedfientlige eller rasistiske ytringer i Norge. De har relativt stort handlingsrom rettslig. Jeg tolker heller ikke Lars Gule som at han vil egentlig innskrenke det materielle ytringsrommet, men du vil at påtalemyndighet og andre i større grad bør ta i bruk virkemidler man har i dagens lovverk. Er ikke det riktig, Lars? Jo, og da er vi langt på vei også enige om det. Men presset mot ytringsfriheten er ikke der. Presset er i strømlinjeformingen og undergravingen av den reelle ytringsfriheten gjennom undergraving av kildevernet. Nå har vi fått innspill til mange ulike debatter, så nå får dere lov til å prioritere litt selv, og så skal jeg passe på at alle får svar etter hvert. Løken Stavrum først. Aller først så tror jeg har du jo helt rett i at Norge er jo i ferd med å forandre seg fort. Ikke bare fordi at vi er heterogene eller mer forskjellige vi som bor i Norge, men vi lever jo i verden. Vi lever jo i en verden hvor vi blir eksponert for
så mye, mye mer enn det vi visste før, og derfor, og det påvirker jo også meningene våre og, og kunnskapen vår, ikke minst. Jeg skal ta litt fatt i det som Arne Jensen sier helt på slutten om, om den teknologiske undergravningen av kildevernet, som jo et beklagelig faktum. Jeg tror at de journalistene som fortsatt i dag mener at de kan garantere et kildevern, det fordi de ikke kyndige nok teknologisk til å forstå hvor, hvor umulig det egentlig med mindre de altså står og prater i marka. Og det et stort problem. Og så tror jeg vi bruker, og det gjør vi alltid mye tid på å snakke om netthat og, og, og nettroll, fordi at jeg tror alle som diskuterer ytringsfrihet har et veldig behov for å ta avstand fra det, men på en eller annen måte likevel forholde seg til det, og derfor så må vi gjennom noen, vi må snakke om det. Det jeg tror det en kontinuerlig viktig ting å fokusere på, men jeg synes likevel at det som mye mer, kanskje det som ligger nå som mest spennende i paragraf 100 dette punktet om at det påligger statens myndigheter å legge forholdene til rette for en åpen og opplyst offentlig samtale. Hva betyr det? Det det ikke noen konkrete føringer på per i dag, annet enn kanskje pressestøtte. men jeg skal la det ligge nå, og heller tenke at den store tausheten, også fra norske myndigheter, etter at vi ble kjent med NSAs massiv overvåkning, der kunne de kjent sin besøkelsesrett da, eller besøkelsestid, og faktisk sagt at her, paragraf 100 gir oss et imperativ til å faktisk sørge for at vi har en trygg, åpen, opplyst samtale. Som sikrer kildevern, for eksempel. Ja, det interessant å høre Lars Gulis erfaringer med folk som overhodet ikke endrer standpunkt. Men det tildels fra litt mindre offentligheter, det ikke det? Ikke bare, nei. Men spiller det egentlig noen rolle om det en liten eller stor offentlighet, hvis du ser prinsipielt på det? Ja, altså det har jo en viss betydning hvor mange som i et rom, og det, altså hvor bredt rommet uansett er appellen om å bruke dagens lovverk i de klare tilfellene der det åpenbart er grunn til det er tankevekkende. Noen kaller mye av det som skjer på både sosiale medier og i nettdebattene for en pøl og en kloakk. Jeg har alltid vært skeptisk til sånne karakteristikker av medborgere med meninger. Ikke alltid så mye høflighet og sømmelighet da, og det klart det finnes bøller i sosiale medier og i nettdebattfeltene, men mye av nettdebatten i Norge også bedre enn sitt rykte. Det bare det at det blir så massivt og monomant ofte at det litt slitsomt å diskutere der. Og det det ikke bare for etniske minoriteter. Alle som i offentligheten vet at det et slitsomt rom. Det mange andre også som trekker seg tilbake fra offentlighet. Man får aldri ha nok hud på en måte til å være i offentligheten. Og alle som der og har vært der noen år har fått trusler og mye på kroppen. Det slår meg også at noe av bakgrunnen for at så mange av de som undersøkt nå i befolkningen i denne monitoren til Fritt Ord så villige til å sette ytringsfriheten under andre hensyn, kan noe av det ha med å gjøre at flere har fått ytringsfriheten på kroppen, så å si, gjennom egen deltakelse i sosiale medier. Det kommer så mye nærmere. Dette er ikke et forskningsbasert synspunkt. Jeg gleder meg til forskerne nå i midten av november skal komme mer med kontekst og forklaringer på den rapporten. Ellers til Veslemøy Aga. Norge jo en sånn blanding av rabulistisk og anarkistisk, og med sterke konformistiske trekk. Men min observasjon etter å granske samfunnsdebatten i ganske mange andre land at
vi faktisk har en mer egalitær og åpen debatt enn mange, mange andre land, der man kan komme ut av ingenting med gode synspunkter og signere kronikken sin med forfatter og samfunnsdebattant. Vi kjenner den signaturen. Jeg synes Norge har lykkes i å synliggjøre konfliktlinjer noe bedre enn for eksempel svensk samfunnsdebatt har gjort. En annen side ved den strømlinjeformingen Arne Jensen snakker om er at mange mektige og ressurssterke organisasjoner og institusjoner gjør veldig store deler av samfunnsdebatten til forutsigbare øvelser. Der man vet nøyaktig hva, hva de skal si. Takk skal du ha, Bangstad. Ja, det var bare et poeng til Lars Gule her. Altså, jeg tror vi er ganske på linje i forhold til disse spørsmålene. Jeg har vært ganske klar over lang tid at jeg mener at altså, norsk lovverk på dette feltet er god nok. Det står noe tilbake å ønske praktiseringen av dette lovverket, og det finnes også en del rettsavgjørelser som er ganske problematiske, altså der Norge og norsk høyesterett har fått påpakning fra for eksempel FNs rasediskrimineringskonvensjon kommisjon, Kjøli-saken 2002, frifinnelsen av Terje Kjøli for antisemittiske og rasistiske uttalelser. Når det gjelder dette med altså hvorfor endrer folk ikke oppfatning? Sånt her er det opplagt at det er sosialpsykologiske mekanismer som slår inn. Vi har alle bygget slik at vi på en måte filtrerer den informasjonen og de motargumentene vi utsettes for, og det skal mye til for at vi, og det inkluderer også meg og deg, endrer oppfatninger i fundamentale spørsmål, ikke sant? Ja, når det gjelder dette med altså Norge som et homogent samfunn, jeg tror det er sammensatt. Altså det er visse aspekter ved det norske samfunnet som opplagt er på en måte selvsensurerende og selvregulerende, men dette er også i endring. Det overrasker meg for vi nå at Pakistan skulle være veldig homogent i denne sammenheng. Det skjønte jeg ikke helt, men det er noen helt annet spørsmål. Det kan Vesle Møyaga svare på etterpå til deg. Ja. Så det er tre stykker som har bedt om ordet nå. Det går opp for meg at jeg burde ha kjørt litt strammere på dere, for plutselig er det veldig mange i salen som vil være med. Men det skulle jo være en samtale i den ånden, så vi får ta tre spørsmål, kommentarer på stripe. Dere må forsøke å være korte, og da blir det slik at dere må være litt TV-aktige, selv om dere overhovedet ikke har tatt min veiledning frem til nå. Så. Kom igjen. Ja. Hei, Kjell Hoem. Nordlending, så den her med homogenitet i Norge, ja, tre stammer som møter samisk og finsk. Men til Kjersti Løken, Newt snakket om nedkjølingseffekt i boka si om overvåkningssamfunnet. Hvem tror du den rammer? Hvem blir nedkjølt? Takk. Og så får vi mikrofonen opp der. Rekk opp hånden, du som sitter bak der. Høyt opp, så får du mikrofonen der. Og så skal vi frem til Grete Brochmann etterpå. Jeg lurer på om det er skikkelig kjent hvem som egentlig eier for eksempel Dagbladet, VG og Aftenposten. Det er det ene spørsmålet. Andre spørsmålet er det press fra norske aviser om å følge internasjonale pressebyråer? Og så skal vi ha mikrofonen frem til Grete Brochmann. Tar vi alle tre på rad, og så gjør vi det slik at dere ikke skal svare alle sammen på alle spørsmål, kommentarer. Dere tar det dere har mest lyst til, og så skal jeg oppsummere og så passe på at alle får noe svar. Ja. Ja, det er bare en kort kommentar til Lars Gule. Jeg har stor beundring for at du holder ut og orker å gå inn i disse diskusjonene som du forteller oss om, at du har holdt på med i lengre tid, men jeg synes det høres ut som om du er i ferd med å bli litt motløs. Og jeg tror ikke i og for seg det er grunn til det. Altså, det virker som om du mener at kriteriet på om det er meningsfylt eller ikke er at du klarer å overbevise ved fakta, og det tror jeg er fåfengt. Altså, vi vet jo alle at fakta og fakta, det blir jo oppfattet på veldig forskjellige måter, og det er kontroversielt hva som er fakta. Og det er mye viktigere at du viser andre
i diskussionen at det finns motforestillinger. Sånn at jeg håper jo i og for seg at du ikke gir opp, men at du fortsetter å orke dette. Takk. Vet du hva? Jeg har satt strek. Jeg ser en bak der som jeg gjerne vil slippe til, men de må få lov til å svare. Vi har bare 10-12 minutter igjen, så vi er nødt til å holde oss her oppe nå. Hvem vil starte? Henrik Syse. Det kan jeg gjerne gjøre. Jeg synes det er interessant, og det går rett inn på noen av spørsmålene som er stilt, uten at jeg skal svare på dem så direkte. At noe som jeg tror er en fellesnevne for mye av det vi snakker om her oppe i realiteten, er at det å beskytte god journalistikk, det er sannelig viktig. Det å beskytte at man har journalister med integritet, at man har medier som følger pressens egne regler, men som tillegg kan utfordre og som har den nødvendige frihet, det er viktig. Hvis vi går tilbake til innledningen til Knut Olav, som jo på meget forbilledlig vis hadde satt seg ned med stilleoppgaven og svart punkt for punkt, så ser man jo i hvor stor grad han som følger dette veldig nært, som nå har fulgt det fra ganske mange posisjoner, ser at det presset som den profesjonelle journalistikken er under, både fra kommunikasjonsrådgiverne, som Kjersti understreket, ikke er noe galt med i seg selv, men som gjør at man kan få langt mer penger som brukes på det enn på god journalistikk, og mer generelt på at det er færre og færre journalister som har mindre og mindre tid og mindre ressurser til å gjøre det de skal, synes jeg er en interessant observasjon. Aslak fortalte meg rett på forhånd her at han skal lede et etterutdanningskurs snart, og det vil da bli godt gjort, for da får jeg samtidig anledning til å takke for at du stilte opp og har en så kvalifisert ordstyrer til dette. Det er jo utmerket. Men du var redd for at i år kom det ikke til å være noen som melder seg på, for det er ingen journalister som har penger eller tid til å stille opp på det. Og dette var da meget viktig. Det handlet om kommentaren, og det skulle handle om kommentarjournalistikk vis-à-vis tilsvarsrett og så videre, som vi skal diskutere i PFU i morgen. Dette har man ikke tid til å holde med. Og da tror jeg det er noen faresignaler som uttrykkes gjennom det, som i sin tur har effekt også for det vi også har snakket om her, hatt ytringene og nettrollene, for hvis du ikke har god kritisk journalistikk og gode etablerte medier som kan være med på å kanalisere og skape og gjøre noe med denne debatten, så tror jeg det er fare på ferde. Så jeg har bare lyst til å løfte frem det som en særlig problemstilling, og hvis jeg ikke får ord igjen, så får jeg da ta på meg arrangørhatten og si tusen takk til alle som kom både her oppe og der nede. Det var en effektiv måte å unngå å få ordet på nytt igjen. Nei, men jeg vil gjerne ha det, altså. Jeg tror det skal, vi har litt tid igjen. Knut Olav, hva med oss? Ja, da skal jeg bruke et par minutter til å dra et banalt poeng. Altså, det burde være banalt, men det høres av og til ut som om noen mener at ytringsansvar er noe nytt. Men ytringsansvar er jo bare et muligens nytt ord for måten ytringsfrihet alltid blir utøvd på, med skjønn og dømmekraft. Altså alle vi som har vært redaktører, eller dere som er det, det dreier seg om å jobbe med dannelse og etikk i bunnen, og det samme ytringsansvaret sitter 100 000 av mennesker rundt med iPadene sine og PC-ene sine og Mac-ene sine og lurer på før de trykker på send. Ja. Så sånn sett så er ikke ordet ytringsansvar noe å være redd for heller. Men det er litt sånn stråmenn inne i ytringsfrihetsdiskusjonen, så jeg vil foreslå noe nå for å spare oss for tid senere også. Sinne Bangstad skrev i en kronikk i Aftenposten en måned etter terroren 22. august 2011. En kronikk jeg selv da trykte, om ikke til mitt hjerte. Men han skrev der altså noe som han, jeg tror han tror det er klokt, men det er egentlig helt selvfølgelig. Han skriver: en ytringsfrihetsabsolutisme hvorved enhver ytring blir verdifull i seg selv er problematisk. Men er det virkelig noen som mener dette? Altså, jeg kjenner ingen. Altså, jeg betegner meg gjerne som ytringsfrihetsfundamentalist, og da med ytringsfrihet som en fundamental verdi, som grunnlag for andre verdier. Men det er jo meningsløst å si at enhver ytring blir verdifull i seg selv. Er det virkelig noen som mener noe det? Altså, ikke engang en ytringsfrihetsfundamentalist mener det. Det er funksjonene og konsekvensene til ytringene som er potensielt verdifulle eller verdiløse, i kraft av diskusjonen om og hva de bidrar til å kaste lys over, som ledd i det Henrik har gjort så godt rede for, samfunns sannhetssøking og kritiske blikk mot seg selv. Og så vi prøver og feiler i offentligheten, slik som et liberalt fritt samfunn prøver og feiler hele tiden.
Og riktig dårlige utgangspunkter kan skape riktig produktive innsikter. Jostein Gaarders første Israel-kronikk fra august 2006, som publisert der, både aviser og forfatteren var enige om at den burde ikke vært publisert i den formen, men den skapte en innsiktgivende og en fruktbar diskusjon likevel, og den skapte korrigeringer. Så vi prøver å feile, og det er et sunnhetstegn for et samfunn at vi gjør dette med ideer og ikke med politiske eksperimenter. Det er det grunn til å være stolt av. Det er på en måte en selvfølgelig et liberalt samfunn, men halvparten av jordens befolkning lever i andre samfunn. Da skal jeg bruke 10 sekunder på å si det Knut Olav brukte mange minutter på. Nei da. Du er så tabloid. Jeg skal bare si at ytringsansvar var jo et uttrykk som fikk så hard medfart at det var ingen som tørte å bruke det litt, men uklart av hvilken årsak. Men kjernen i det ligger jo at man må jo, det minste vi kan forvente er at folk tenker seg om før de ytrer. Mer komplisert tenker jeg at det ikke er. Og så skal jeg svare på de to spørsmålene jeg fikk. Hvem vil Snowden-kunnskapen påføre en skilling-effekt eller nedkjølende effekt? Jeg tror det rette svaret er de ressurssterke, de som vet. Og de andre vil ikke bli nedkjølt av det, fordi at de fortsatt har tillit til det bestående. Men det gjør jo ikke situasjonen noe særlig bedre, på et vis. Fordi de kanskje burde vært nedkjølt, de også. Men de visste ikke bedre. Men de facto så tror jeg, og kanskje helt naturlig, det er de mest opplyste som vil ta sine forholdsregler og ikke vil sende strategirapporter på Gmail, som jeg har lest i dag og satt og lurte på hvem flere enn meg det var som satt og leste den. Så er det til spørsmålet om det er kjent hvem som eier mediene. Det er jo ikke sikkert at alle vet og er fullt opplyst om, men det er et faktum at det i hvert fall skaper stor grad av skepsis til mediene i seg selv. Det fremkommer også veldig tydelig i den ytringsfrihetsundersøkelsen til Fritt Ord. Mange er dypt skeptiske til medienes uavhengighet når det kommer til eiere og annonsører. Det er et faktum jeg tror mediene skal ta innover seg og i hvert fall bruke litt tid på å lure på om de kan gjøre noe med. Må pressen følge internasjonale pressebyråer? Det må de ikke. De gjør det fordi det er rasjonelt på et vis. Det er jo ofte et nettverk av pressebyråer som er hektet opp mot hverandre. En litt artig anekdote var dessverre også da det tyske valget var nå sist, så brukte NRK brittisk nyhetsbyrå for å rapportere om det tyske valget, og da tenker jeg at de hadde i hvert fall valgt feil byrå, om ikke annet. Helt til slutt noe om som går tilbake til Snowden litt, men som handler om noe vi ikke har snakket så mye om, nemlig dette med ekkokammeret, eller hvilken virkelighet vi egentlig lever i som følge av algoritmene, eller systemene vi bruker. Hvis jeg googler det samme på Firefox og Google, får jeg forskjellige svar. Og alle dere vet hvor utrolig viktig utgangsfarten er, hva du har søkt og hva som kommer øverst. Så ved å bytte søkemotor så får du også en helt annen fart inn i det du driver og undersøker. Det synes jeg er kanskje trivielt, men likevel et viktig utgangspunkt for å tenke etter hvordan ytringsfriheten blir formet av krefter vi ikke helt kjenner, og som har stor innflytelse på hva vi til slutt da får som referansepunkter og oppfatter som sannhet og omgivelser å diskutere. Så de som lager de beste algoritmene, de kan få oss til å tro hva som helst, ikke sant? Ja, de får oss til å tro hva som helst, eller de påvirker i ekstrem grad hva vi blir eksponert for. Altså det vet jo alle som har googlet, og det har alle vi i dette rommet gjort. Bangstad. Ja, det var en konkret utfordring fra Knut Olav her. Dette blir jo kanskje litt som å snakke om snøen som falt i går. Det skal medgis at dette i ettertid ikke høres ut som å være blant mine bedre formuleringer skriftlig. Får jo da også si at den angjennende kronikk også var samforfattet med Arne Johan Vettlesen, Bushray Shak og Thomas Hylland Eriksen. Så det var deres ord akkurat det der, ja. Som et sånn defensiv manøver. Men det er det vel siktet mot da. Det var vel en idé om at hvis noen mener noe så må det på en måte være interessant å publisere det. Sånt, altså, vi har jo det er opplagt at jeg har ulike, vi har divergerende synspunkter på publiseringspraksisen i Aftenposten også etter 22. juli. Altså, jeg stilte meg blant annet sånn
tvilende til at det skulle være nødvendig å slippe til Fjordmann Jensen, gitt at denne mannen altså en overbevist biologisk rasist, og det fremgår helt og tydelig av mannens skrifter. Samt at det kom en programerklæring fra din side etter 22. juli om at rasisme i spalten, det fant du ikke akseptabelt. Så da er spørsmålet, altså er det slik at hvis han da ikke uttrykker seg på en slik måte nå, så er det greit, sant? Altså, dette var jo en mann som på en måte klarte å tilpasse seg, sant? Og pakke det inn etter 22. juli. Men som ikke har endret noe fundamentalt oppfatning. Altså for å ta dette med, altså for det spørsmålet som ble stilt derfra gikk blant annet på dette med eierkonsentrasjonen i norske medier. Sant? Altså Schibsted har vel, er det 80% av det norske avismarkedet? Dette er, nei, det var for mye. Det var for mye? Ja. Ok, ja. Men det er i hvert fall en betydelig eierandel, sånt, og det er også et, men på en måte på fundamentalt sett et underbelyst tema. Jeg har blant annet sett at Katrine Sandnes har etterlyst mer, en større debatt om dette og hva det gjør da. Mm. Og så er det, her vil det kanskje komme som en overraskelse på tilhørende. Altså, gitt at jeg nå har holdt på med liksom, problemstillinger knyttet til hatretorikk i forhold til ytringsfrihet og så videre, og forskning på muslimer og så videre, så skulle man kanskje tro at jeg anser dette som altså ytringsfrihetens store utfordring i vår tid. Men jeg tror faktisk, og også i lys av mye av det som har vært sagt her, at altså dette med ytringsfrihet forstått som corporate speech, altså kommersiell tale, er i vår tid en fundamental trussel mot ytringsfriheten. Og da tenker jeg også på dette, denne herskaren av kommunikasjonsrådgivere alle veier i vestlige moderne samfunn. Og her har man altså helt opplagt i USA med den siste dommen, Citizens United versus Federal Electoral Commission, ved å si at altså, corporate speech er like free speech, begått et fundamentalt feiltrinn, som også har ringvirkninger utover det amerikanske samfunnet. Ja. Løken Stavrum, vil du bare si noe om? Veldig kort om dette med eierkonsentrasjon. Jeg tror at jeg synes ikke det var et stort problem inntil ganske nylig, men jeg tror nok vi skal være veldig klar over at det endrer mye av mediene, hvem de eies av, på grunn av det fine ordet synergier. Og at det nå, at på grunn av den økonomiske situasjonen vil man rasjonalisere og kjøre innhold på kryss og tvers på en helt annen måte enn det man gjorde før, og sånn sett også ensrette innholdet i større grad enn det kanskje leserne er klar over. Vi er egentlig ved veis ende. Jeg skal bare prøve litt grann på altså dere, teknologi, internett, overvåking, det er dere egentlig enige om er en trussel mot ytringsfriheten, ikke sant? Altså det kan jeg vel oppsummere, at alle ser på det som en trussel. Og kanskje er det en enda større problemstilling enn det vi har fått frem her, for hvis vi lar 22. juli være et utgangspunkt, og det er noe av utgangspunktet for vår samtale, så er det klart vi også ser myndigheter i demokratisk land, etter demokratisk land, som har veldig sterke sikkerhetsargumenter for mer overvåkning. Og Knut Olav Åmås var inne på ytringsfrihetsbarometret her, og spekulerte interessant rundt det. Det er jo ikke noe særlig tvil om at sikkerhetsaspektet, nemlig at ved å begrense sikkerheten, snarere ytringsfriheten, og tillater mer overvåkning, så er det også større sjanse for at vi tar den neste Anders Behring Breivik. Det er ikke noe særlig tvil om at det er en, da hadde vi satt i gang med halvannen time til, men det er vel alltid bra når vi kommer til slutten av debatten. Men du, jeg vil bare spørre om en ting til, fordi Grete Brochmanns oppfordring til Lars Gule om at han må ikke gi seg nå. Det var noen som sa det der at folk trekker seg ut fra nettet, for det er så slitsomt å være der. Kan det være en trussel i seg selv? Ja, det tror jeg. Og jeg skjønner at man kan bli helt utmattet av det, fordi det er paradoks i det at i dag er det er mye enklere å rette en feil i dag enn det var før, men du klarer ikke å rette opp et etterlatt inntrykk. Da kan du sitte et helt døgn med alle dine 11 eller 45 000 følgere på Twitter, og har de bestemt seg for at sånn var det, så ble det slik. Så det at man trekker seg unna, det skjønner jeg veldig godt. Jeg synes det var et veldig godt innlegg fra Lars Gule, og jeg likte veldig godt det at du setter opp et kompass
for, som kan slå inn for oss alle, som en sånn retningsgiver for når vi over en strek, og at det handler om å tråkke på andres menneskeverd, det gir mening. Det var et fint siste ord. Stor applaus til panelet.